President. Jo, jeg er så enig med foregående taler om at vi har et helsevesen bestående av det private og det offentlige. Men det er altså ganske påfallende hvis det er slik som regjeringspartiene hevder, at man vil ivareta også de private organisasjonene i dette. Så er det påfallende at vi hver eneste gang vi møter den problemstillingen, så handler det om en privat virksomhet som nedgraderes og en offentlig virksomhet som oppgraderes. Vi kan selvfølgelig undre oss over om dette er en slags naturlov, eller om det altså handler om en politisk agenda. Vi ser det innenfor barnevernet, vi ser det innenfor rusomsorgen, og vi ser det i dette tilfellet altså innenfor alderspsykiatrien. Det ble også snakket om at man her kunne splitte kompetanse for å øke den. Jo, president, det er meget mulig, men jeg må virkelig spørre meg, hvor langt unna realitetenes verden går det an å være? Hva slags miljøer er det disse ansatte på Kløverhagen skulle la seg engasjere i, som skulle gjøre at de da skulle øke sin kompetanse? Hvor mange arbeidsplasser som er spesialisert? Vi snakker altså nå om en spesialisert tilbud innenfor helsevesenet. Hvor mange relevante alternative arbeidsplasser er det i Gudbrandsdalen for den type kompetanse innenfor andre institusjoner som altså skulle bidra til at dette skulle økes? Det tror jeg vil jeg møtese at man eksemplifiserte for meg hvilke det er snakk om. Alternativet for disse vil være å flytte, og det vil være å flytte langt. Det som derimot var utgangspunktet for å opprettholde denne virksomheten, det var å koble den opp til en felles driftsenhet med distriktsmedisinsk senter på Otta, som er en god virksomhet i vekst. Det kunne kanskje vært å bringe den inn i en sammenheng hvor man altså hadde fått økt kompetansen, men det handler jo nettopp om å holde dette samlet, slik at det er en virksomhet som faktisk også opprettholder et givet antall stillinger, som samlet sett også utgjør et kompetansemiljø. Jeg tror, dessverre, at vi må konstatere at det ikke er noen faktisk vilje til å gjøre de særlige grep som er nødvendig for at små, men og kompetente private virksomheter også skal finne en plass i den fremtidige helsevesenstrukturen. De får overleve som best de kan, de som klarer seg, og de ønsker sikkert i og for seg velkommen, men det virker ikke som det er noen uttrykt vilje for å gjøre de særlige grep som er nødvendige for å ivareta de institusjoner som faktisk trenger en særlig hjelpende hånd for å komme seg over den kneika som innføring av samhandlingsreformen representerer. Takk.